Johnsen likte å ha orden rundt seg når han skulle tenke. Han likte å tenke. Derfor brukte han mye tid på å rydde opp på rommet til Mikkel. Hva skal jeg tenke på i dag? Det er så mange ting å velge mellom at jeg ikke vet hvor jeg skal begynne. Johnsen! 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 Dessverre fikk han aldri tenkt ordentlig, for han ble avbrutt så fælt. Og du holder på meg, Johnsen? Jeg tenker. Kan vi ikke finne på noe? Jeg kjeder meg. Tenk selv, Lydia. Ja, det har vi prøvd. Det er kjedelig. Vi vil gjøre noe som er spennende. Og kan vi gjøre som er spennende, Johnsen? Dere må tenke ut noe. Ja, der begynner den igjen. Tenke. Jeg vet det. Dere kan dra på landtur. På landtur? På landtur? Ja! Ja! Men det hadde vært hyggelig hvis du også ble med. Da inviterer vi Alfred og Tinga i samme slengen. Og så drar vi til vinduet og blir borte hele dagen. Jeg inviterer Tinga. Og jeg inviterer Alfred. Ja, men husk å gjøre det høflig. Dere vet hvor nærtagende de kan være. Ja. Ser dere ved vinduet? Men hva skal du gjøre så lenge? Tenke. Hva ellers? Trøst og bære for et rot! Alfred ryddet også opp på Mikkels rom. Lydia kom og var høfligere enn hun hadde vært noen gang i sitt liv. Var så snill, Alfred. Det blir ikke en ordentlig landtur uten deg. Men jeg synes landtur er en dum idé. Jeg vil ikke være med. Hvorfor ikke? Det blir så morosomt. Jeg fordrar ikke maur. Maur? Eller fluer. Fluer? Grusomme kryp. Jeg vil ikke gå noen steder og bli spist levende av maur og fluer. Spist levendes? Ta maur og fluer? Dumme og varagrådige digre. Nei, de er faktisk ganske små. Dessuten regner det bestandig på landturen. Regner? Det regner da aldri på Romas Mikkel. Du prater om en utendørs landtur, men dette er en innendørs landtur. Her finnes det ikke maur og fluer. Bli med. Du kommer til å få det kjempekoselig. Nei. Jeg har det bra nok her. Kom igjen. Du får det bedre på landturen. Ikke tal om hjelp! Kom igjen. Gi deg! Kom nå da, Alfred. Nei! Ja, men det blir kjempemoro. Kom, sa jeg. Nei! Hjelp! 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 Diesel var ikke særlig høflig. Det greide han aldri å være. Tinga, Tinga! Johnsen sa at du ville like å bli med på landtur. Men jeg har ikke lyst ellers, takk. Johnsen sa det. Ah! Hvis du ikke kommer, kjører jeg over deg og klemmer deg flat. Skjønner du? Så det er best du blir med, enten du liker det eller ei. Kom igjen, kom igjen. Hjelp! Hva er det du gjør? Johnsen var allerede borte ved vinduet og gjorde i stand til vennene skulle komme. Han tenkte på hvor morsomt de skulle få det. Det var lurt å finne på det med landturen. Det er så fredelig her ved vinduet. Det går virkelig an å tenke. Johnsen! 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 Jeg sa jeg ikke likte landturer. Vi er fremme. Jeg vil tilbake til kleskottet. Ingen har fornærmet meg så grovt noen gang. Jeg burde anmelde dere til politiet. Trøst og bære. Diesel og Lydia spurte dere høflig. Hadde vi gjort det, ville de ikke ha blitt med. Selvsagt ikke. Alle vet at jeg hater landturer, og Tinga liker seg best i sitt eget selskap. Fin landtur, Tinga. Kan vi gå nå? Kom, Tinga, vi har lang vei hjem. Synd det ikke går noen buss. Tinga ble lei seg. Nå hadde hun fått lyst til å være med på landturen likevel. Lydia ble lei seg fordi hun ville leke med Tinga. Tinga, var så snill, Tinga. Kan du ikke bli her? Det blir kjempekoselig.
fort deg litt. Vi har ikke så god tid. Jeg vil være på landturen. Men hva med meg da? Du mener vel ikke at jeg skal gå hjem alene? Jo da, Alfred. Landturen er ødelagt, Jonsen. Jeg tror ikke det. Se der. Hæ? Jonsen, nå kommer vi att. Yeah! Det verste med det hele er at ingen kan bestemme seg. Hva slags lekerom er egentlig dette? Trøst og bære. Klar, ferdig, gå! Landturen ble morsommere enn noen kunne tenke seg. Heia! Jeg vant! Hva synes dere om det? Alfred vant! Ikke titt! Nei vel. Jeg ser ingenting. En. Etter kappløpet lekte de blindebukk. En. Jeg vet nok at dere er her. Hittover, Alfred. Ohohoho. Nei, hittover. Der, ja. Senere på ettermiddagen var alle så utkjørte at de tok seg en liten lur. Snark, bobbly, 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 snark, bobbly, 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 bobbly. Da sola gikk ned, bestemte de seg for å dra hjem. Det var en flott landtur. Jeg kan ikke huske å ha vært med på noe bedre. Forresten er det vist den første jeg har vært med på. Dette må vi gjøre en annen gang også. Men da håper jeg du ikke blir så sint når du inviterer meg, Lydia. Morna, takk for meg. Morna. Morna, Tenga. Morna. Morna, Alfred. Dette gikk da ikke så verst, gjorde det vel? Jeg er sikker på at ingen andre greier å bortføre noen på landtur som dere to, og enda få det hyggelig. Neste gang skal jeg være høfligere, æresord. Jeg også. Kommer du, Lydia? Kjem du, Jonsen? Men Jonsen ville være for seg selv en stund. Han hadde hodet fullt av tanker. Om hvor hyggelig denne dagen hadde vært. Om hvor godt han likte vennene sine. Og om hvor spesiell Alfred var. Jeg surrer så mange tanker rundt i hodet mitt. Jeg tror nærmest ikke jeg trenger å tenke noen nye på flere uker.